Hei, jeg heter Helge Thomas Sellerud, og jeg systemutvikler i NRK. Det vi som lager NRKs tjenester på nett. Blant annet vi stolte av at yr.no blitt en av verdens største værtjenester, og at vi gjennom nett-tv med å sette standarder for moderne streamingtjenester. Med hele Norge som publikum får jeg hver dag brynt meg på å lage gode tekniske løsninger som må tåle høy trafikk. Ja, mange takk! Tusen takk! For tiden jobber jeg i prosjektgruppa som forbereder høstens stortingsvalg. I team med andre front- og back-end-utviklere, designere, politiske journalister og NRKs distriktskontorer utvikler vi nå NRKs valgsider på nett. Min jobb å utvikle tjenestene som gjør at du kan se valgresultater fra ditt område direkte på NRK.no om kvelden når valglokalene stenger. Vi vet det kommer til å bli høy trafikk, og da skal alt funke. Den bedden som du har på, den kan kjøres i den Y-aksen. Ja, riktig. Det NRKs varierte prosjekter, gode arbeidsmiljø og dyktige kolleger som gjør det spennende å jobbe her. I tillegg lærer jeg også mye når jeg får jobbe sammen med andre fagmiljøer her i NRK. Du kan si det sånn at NRK et lite speilbilde av samfunnet. Det som skjer der ute, skjer også her. Og som utvikler i NRK får jeg være med og formidle det som skjer.